Regjerende norgesmestere Bærum Basket er i gang med sesongoppkjøringen. Og en av lagets yngste spillere har store drømmer for fremtiden. Målet mitt med basketball er vel å, for det første er det vel å nå så langt jeg kan. Så er det gøy å spille et sted utenfor Norge. Spille i utlandet. Hvor nivået er litt høyere og det er litt mer penger, mye mer profesjonelt og så videre. Høyere nivå, rett og slett. Harald vet hva som må til for å lykkes i utlandet. Ja, det første er vel å komme seg opp på det nivået. Trene mye og så videre. Det andre er vel å prestere der hvor det er oppmerksomhet. Hvor speidere er og så videre, og store klubber ser på kamper og så videre. Sånn som i EM eller nordisk mesterskap, landskamper generelt, er jo ganske stort. Så der er det vel mye speidere og så videre. Drømmen om å spille i utlandet er kanskje ikke så langt unna for gutten fra Kjelsås. Han og lagkameraten Johannes Dolvin har fått en gyllen mulighet. Jeg skal prøvespille for en tysk klubb, eller jeg skal ned til en uke sammen med Johannes og spille der en uke. De hadde en speider i nordiske mesterskapet, og da så de begge oss. Og så var de interessert, så de betaler en uke ned så, i Tyskland. Det er gøy å komme seg ut der så fort man kan, egentlig.